Norge har en økonomi som er oljeavhengig, men hva skal vi gjøre når oljetønnen er tomme? Olje må etter hvert erstattes med noe, men det skjer ikke over natta. Vi har en bred kompetanse i Norge, og vi har grunnlag for å bli ledende også på andre områder. Det er dette Innovasjon Norge brenner for. Vi vil hjelpe gründere som ønsker å erobre verden med sine nyskapende ideer. Dette er Team TechGlober. De har en idé til et edtech-konsept som de mener vil løse et verdensproblem. De har etablert bedriften og har behov for veiledning i oppstartsfasen. Teamet ringer Innovasjon Norges gründertelefon og får masse verdifull tilbakemelding på forretningsideen sin. De får også påpekt en del problemstillinger som de må sette seg ned og finne svar på. Teamet er nå klar for å teste tjenesten i markedet. Til det trenger de kapital. De setter seg ned for å skrive en søknad til Innovasjon Norge om å få et etablerertilskudd. Et etablerertilskudd er økonomisk støtte som Innovasjon Norge kan gi til bedriften din gjennom to faser. I fase 1 får du kapital til å teste ut forretningsideen. I fase 2 får du kapital som du kan bruke på for eksempel distribusjon og markedstiltak for å få din bedrift opp og fram. Team TechGlober fikk etablerertilskudd og samtidig tilbud om mentortjenesten. Mentoren er der for å veilede deg i oppstarten og for å gi råd om hvordan du kan løse utfordringer som dukker opp. Samtidig kan den pushe deg som gründer til å tenke internasjonalt. Teamet har bestemt seg for å teste markedet i Asia. Her står teknologi høyt, og de føler det er et gunstig marked å prøve seg i. Da passer det bra at Innovasjon Norge har et tech-inkubatorprogram i Singapore som strekker seg over 3 uker. Think-programmet i Singapore er en del av Innovasjon Norge sin tjeneste, Global Entrepreneurship. Med flere Think- og Get-program rundt om i verden får ambisiøse gründere mulighet til å lære og trene så tidlig som mulig i det markedet og den kulturen man ønsker å nå. Et år etter har bedriften lansert tjenesten både i det norske og asiatiske markedet og ser store muligheter fremover. Målet er å bli markedsledende. Visjonen til Innovasjon Norge er å gi lokale ideer globale muligheter. Det er derfor vi ser etter gründere som sitter og ruger på noe stort og nyskapende, men som gjerne ikke helt vet hvordan de skal klekke det ut. Gjennom våre tjenester vil vi hjelpe ambisiøse gründere til å realisere sine drømmer.